Jeg ganske mye på farta. Når jeg på farta, så hører jeg på podcast. Og jeg hørte på en podcast som heter Tinius Talks av Kjersti Løken Stavrum forleden dag. Hun leder I Tinius Stiftelsen, som eier blant annet Skipsted. Hun var tidligere generalsekretær I Norsk Presseforbund. Og har, hun hadde rett og slett da et problem med fjernkontroller. Hun opplever at det helt umulig å operere TV-en. Bare hør på hva hun har å si her. Så har sett på podcasten. Akkurat det med å skru på TV-en, må jeg innrømme at det hadde vært en kjempefordel. For jeg klarer jo ikke å skru på TV-en lenger. Den jo blitt så komplisert at jeg ser heller på iPaden. Altså, jeg mener at TV-en blitt så komplisert at man burde melde til forbrukermyndighetene. Så ille synes jeg det Jeg synes det helt uforståelig i en verden der vi opptatt av brukeropplevelser. Og jeg kan jo forstå Kjersti Løke Stavrum ganske godt, fordi hvis dette liksom det du må forholde deg til av fjernkontroller, og det kanskje da en fjernkontroll for å skru på TV-en, så har du kanskje en fjernkontroll for PVR-boksen fra Get, eller Kanal Digital, eller Altibox, og kanskje du har en tredje fjernkontroll I tillegg til høytaleranlegget og så videre, hvis du måtte ha det. Men det trenger ikke å være så forbasket komplisert. Hun trenger ikke å gå til forbrukermyndighetene for å få TV-produsentene til å lage enklere fjernkontroller. Hun kan kjøpe seg en Apple TV. Kjøper du fjerde generasjon Apple TV, så det her fjernkontrollen. Bare se her hvordan jeg selv løser det hjemme etter at jeg kuttet kabelen. Et tassetrykk. Der. TV-en går på. Smart TV-en buter opp, holdt jeg på å si. Og det samme gjør Apple TV-en. Og før du vet ordet av det, så har du da hele kartoteket av TV-programmer oppe her. Så TV-kanalene blir plutselig da apper. Skal jeg opp og ned med volymkontrollen, så bruker jeg opp og ned her. Volym opp, volym ned. Skal jeg inn på en TV-kanal, bruker jeg rett og slett bare den swipe-biten her. Tilbake. Skru av TV-en, holder den samme knappen som jeg valgte når jeg skulle skru på TV-en, setter TV-en I dvale, ferdig. Ok, så enkelt kan det gjøres. I en bitte liten fjernkontroll som lærer TV-en å kjenne, slik at du kan bruke volym opp og ned, du kan slå den på, du kan slå den av, du bruker apper som TV-kanaler, og bruker rett og slett bare den styreflaten som du finner her på fjernkontrollen din, og that's it. Så skal du kjøpe deg noe, om det jul, eller sommerferie, eller bryllupsgave, eller kjærestegave, forlovelsesgave, eller bare rent bursdagsgave. Apple TV, så slipper du den frustrasjonen som Kjersti Løken Stavrum har.